Hei alle sammen. Åpne panseret. Fjern den øvre pakningen fra brannveggen. Fjern panserets ventildeksel. Bruk en pipenøkkel nummer 6 og fjerne kupéfilterhusdekselet. Fjern filterelementet fra filterhuset. Sett inn et nytt filterelement i filterhuset. Følg retningspilen for luftstrømmen på filteret. Lukk kupéfilterhuset og stram festeelementene. Installer panserets ventildeksel. Stram hetens fester. Monter den øvre pakningen på brannveggen. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Audodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.